Hei. Etter å jobbe noen år i næringsmiddelindustri, så lærte jeg noe smart i forhold til disse koronatider, og da er zona. Og derfor har jeg sånne flotte klær på meg. Jeg hater å gå i joggebukser, men for disse tider så er det faktisk greit. For her har jeg ytterklær nå. Og de klærne jeg bruker ute. Det innerste klærne, de tar jeg på her i gangen. Og her legger jeg ifra meg bankkort og sånne ting som jeg bruker mens jeg er ute. Og da vasker jeg før jeg tar inn. Her har jeg ureinsona, som heter på fagspråket. Og da er jeg her. Her tar jeg på meg ytter sko. Og ytterjakke, og sånne ting som jeg er borte i folk og plasser med når jeg er ute. Og alle matvarer vasker jeg med såkalte wipes, som har såpa og alkohol. Og så klart sånn sprit for hendene. På den måten så tror jeg er så godt forberedt på korona som mulig. Men jeg kan jo aldri være helt sikker. Men allikevel så tror jeg de små tingene som en gjør i hverdagen er det beste en kan gjøre. Derfor tror jeg at å ha en sånn smittesluse på veien inn i huset, et godt gammelt dags bislag, det beste smittevernet. Og så klart, alt jeg kjøper på butikk og tar med meg utenfor, da vasker jeg før jeg setter inn i kjøleskapet og drar inn i huset. Og viktigast av alt, grundig handvask. Lykke til!